Velkommen. Vi skal i denne filmen se på et praktisk problem knyttet til tallrekker. Vi skal ta utgangspunkt i et bruktbilkjøp og se hvordan vi kan betale ned denne kjøpesummen. Vi tenker oss at vi kjøper en bruktbil, og den koster krone 100 000. Og her gjør vi en avtale med selgeren om at vi skal betale ned denne her over 5 år. Vi skal da betale ned lånet vårt med da 5 innskudd. Og med da innbetaling 1 gang i året. Og innskuddet skal være et fast beløp. Det betyr at at det er like stort hver gang, vi kan kalle det for X. Og vi blir også enige om at renta skal være på 5%. Så vår oppgave da, det blir altså å finne ut hva blir det faste beløpet som vi skal da betale inn på kontoen til selgeren. Og da kan vi sette oss opp en liten tabell. Da har vi da det vi setter inn på kontoen. Første året, andre året, tredje året, fjerde året og femte året. Så det første innskuddet, det setter vi da også inn etter 1 år. Og da setter vi inn x kroner på kontoen til selgeren. Og så går det 1 år til, da setter vi inn x kroner på kontoen til selgeren. Vi gjør det også 3 året og 4 året. Og etter 5 år så setter vi inn da det siste innskuddet. Og da er det jo slik at disse her vil jo stå forskjellig tid på kontoen til selgeren. Og da kan vi sette opp en ny kolonne som sier da verdi etter det 5. året. Skal vi se hva det blir. Kan vi skrive med blått da. Det er sånn. Altså, de pengene vi setter inn da hvert år, er jo slik at de vil stå på konto litt forskjellig tid. Og når vi setter inn det siste beløpet her, da er vi ferdig, da er lånet nedbetalt. Så det betyr at det beløpet X som vi setter inn etter 1 år, det vil stå på kontoen til selgeren med 5% årlig rente i 4 år. De pengene vi setter inn etter det andre året, de vil stå på kontoen til selgeren i 3 år før vi er ferdig å betale ned lånet. Og etter det 3 året så ser vi at disse pengene, de vil stå på kontoen i 2 år. Og de pengene vi setter inn etter det 4. året, da er det bare 1 år igjen til vi har betalt ned lånet. Så det innskuddet, det vil stå og rente seg i 1 år. Og det siste innskuddet, da avslutter vi på en måte lånet, for da er lånet nedbetalt. Så det som står på selgerens konto da, etter 5 år, det er da summen av disse her sånn. Og da ja, skriver jeg det bare opp i omvendt rekkefølge, skal vi se hvorfor vi gjør det. Så hvis vi legger sammen da x pluss x ganget med 1,05, det er da 4-års innskuddet, pluss x ganget med 1,05 i andre, pluss x ganget med 1,05 opphøyd i tredje, og til slutt 1-års innskuddet, x ganget med 1,05
opphøyd i fjerde. Da ser vi at dette her er en geometrisk rekke med ledd av A1, A2 og så videre, og helt opp til A5 her sånn. Og vi vet også at kvotienten, den får vi hvis vi tar ett av leddet her og deler på det foregående. Kanskje enklest å se hvis vi tar A2 og deler på A1. Kvotienten, hvis vi da tar for eksempel A2 og deler på A1, vi kan ta et hvilket som helst ledd og dele på det foregående, og vi skal få det samme svaret. X ganget med 1,05 delt på X. Og da ser vi kan forkorte bort X mot X, og vi sitter igjen med kvotienten, som er da 1,05. Og det betyr at her har vi nå en formel for summen av de n første ledda for en geometrisk rekke. Det er da det første leddet ganget kvotienten opphøyd 1 minus 1 delt på k minus 1, slik. Og vi ønsker å beregne summen av de fem første ledda, så da skriver vi det på den måten her. S med indeks 5, A1, det er jo bare x, ganget med k, som er 1,05 opphøyd i n-te, og n er jo 5, for det er fem ledd vi skal se på, de fem første ledda, minus 1, delt på 1,05 minus 1. Men vi må jo vite noe om hva denne summen skal være. Og her kan vi tenke som følger. Hvis selgeren ikke hadde lånt oss disse 100 000 kronene, så kan det være rimelig å anta at selgeren hadde satt disse inn på en konto. Hvis vi antar at den kontoen hadde 5% rente, så ville selgeren da etter 5 år hatt 127.628 kroner på sin konto. Altså hvis han ikke hadde lånt oss de pengene, men bare satt inn på kontoen, så hadde selgeren sittet igjen med 127.628 kroner. Og da er det rimelig å si at summen av disse innskudda, de skal være lik 127.628 kroner. Fordi da vil selgeren sitte igjen med det samme som hvis han hadde satt det på konto. Og da har vi en ligning her, som vi da kan løse med hensyn på x. Og hvis vi gjør det, så ser vi at x, som er da terminbeløpet, det årlige beløpet vi skal betale inn på selgers konto, det er 23.097 kroner, slik. Så dette er da beløpet vi skal betale inn. Og da kan det være interessant å se hvor mye er vi egentlig betaler inn. Vi tar da 5 innskudd, og hvert innskudd er på 23.097 kroner. Så det vi betaler inn til selgers konto, det er da ca. 115.500. Så dette her er det lånet koster oss. Men differansen da, mellom hva selger sitter igjen med og det vi betaler inn, hvor kommer det fra? Vel, det er faktisk da renter fra banken til selgeren, som da betaler han for at han har pengene der sånn. Denne lånetypen kalles for annuitetslån, og det som kjennetegner et annuitetslån er at terminbeløpet, altså det som betales da enten hver måned eller hvert år, eller hver periode, den summen er like stor ved hver innbetaling.